Der var virkelig behagelig, du. Bor der. I natt kom vi cirka 7 i går. Varmen? Sjøen. Turvatten. Hele høgden her nå, så ikke går så mye på flata. Det er fugler som er tyret av. Vingespor. Vært et bilde. Det spør ikke egget, men det gjør ikke noe, for selve egget er jo frosig. Tippt opp. Båtur til og med. Ja, ja. Deilig mat på tur. Sitt så tristen ut, men det er godt. Come on.